Men vi må jo snakke om kalorier inn, kalorier ut-teorien. Ja. Hvor vil du begynne igjen i forhold til det? Kan jo begynne med konklusjonen at kalorier inn, kalorier ut er feil. Ja, det var... Og velkommen til Gympodden, den joviale podd- og videokassen for deg som glad i trening, ernæring og din aktive livsstil. Fylt med digresjoner, god stemning, og i dag skal vi fortsette den autoimmune praten fra forrige episode. Og har du ikke hørt den, så anbefaler jeg på det sterkeste at du går inn og hører, eller ser den nå. Vi er uansett tilbake, Lasse Matberg heter jeg, og med meg så har jeg bestandig... Fredrik By. Og i tillegg til Fredrik By, så sitter Anders Haagenstad her, som vi introduserte godt og langt i starten av forrige episode. Velkommen tilbake, Anders. Tusen hjertelig takk. Ja, Fredrik! Ja, og for å liksom sette litt standarden på episoden, kan ikke du gå gjennom litt hva du spiser i løpet av en dag? Altså, du sa en daddel, og grunnen til at jeg spiser den er egentlig... Det har faktisk begynte egentlig litt med blodtrykket mitt. Jeg synes jo det godt, selvfølgelig. Men jeg har så vanvittig lavt blodtrykk normalt. Veldig lavt blodtrykk. Ok. Og en av de tingene som er med å gjøre at blodtrykket opprettholdes, det er jo selvfølgelig å ha nok salt og nok væske i blodbanen. Mm. Og en av de tingene som er med å regulere, det er jo insulin. Mm. Men hvis du ikke spiser noe karbohydrater, så får du jo ingen insulinutskillelse. Nei, jeg skjønner. Og det er veldig vanskelig å kompensere med å spise... tilstrekkelig mengde salt da, ja. For å opprettholde det, så det er en sånn, i stedet for at jeg spiser mer salt, så er det bedre at jeg spiser det jeg gjør, tar en liten, har jeg merket at jeg bare skal spise litt grann daddel, for å få litt insulinutskillelse, holde litt mer på saltet, mer på vannet, så, ja. Så det er daddelen, og så går det noen timer før du spiser første rikelig måltid da? Nei, jeg spiser to ganger om dagen, jeg spiser klokka 6:30, og så spiser jeg en klokka 5-6. 6:30 på morgenen? Ja. Ja, du er opp tidlig? Ja. Ja, såpass, ja. Og da spiser du daddelen og... kjøttdeigen. Ja, og da er 400 gram? 500. Ja. 500. Og that's it, ikke noe annet tilbehør, sa du? Nei, ikke noe. På morgenen? Det er jo avokado, da. Ja, avokado, ja. 500 gram kjøttdeig på morgenen? Mhm. Åh, deilig å bare starte dagen. Men kjøtt... Det er fra storfe da, eller? Mm. Ja, ok. Hvor mange fettprosent er sånn 10-12? Ja, jeg liker best, nå kjøper vi den på sånn gressfora på gård, og der er den gjerne litt mindre fett enn vanlig, så siden ligger på kanskje sånn 10-11 da. Åja, det er ikke så gære det. Men, det er 14 som er normalt. Ja, det synes jeg er helt fint. Men når du bygger sånn der burgerdeig og sånn som de ofte kan lage opp på 16, det synes jeg kan bli litt mye. Mm. Men nei, 10-14, alt under det karbonadedeig må ikke spise. Ikke? Kan spise innimellom, men det er for magert. Okay. Det er viktig å få i seg, viktig med fettet. Hæ? Og så spiser du samme måltid 5:30 på ettermiddagen? Når enn jeg kommer hjem på ettermiddagen. Ja, okay. Oi, så du etter nå imellom der? Ingenting. Nei, det er fascinerende. Hæ? Men hvordan er sultfølelsen imellom der da? Ingenting. Nei. Hæ? Ja, nei, det er mange som tror at jeg må kjempe veldig hardt for å ikke ta noe på bordet eller ikke spise. Eller, men nei, det er det som er når systemet funker. Så er det ikke noe food noise eller food cravings, eller liksom, du må ikke jobbe med noen ting. Det er sånn du spiser når du er sulten, og så er det på en måte bare ikke et tema senere. Det bare... Du får et cravings, og du får et sånn sukker... Nei, nei. Virkelig ikke. Noen tror jeg sitter bare og har masse sånn kjempehard disiplin, som ikke vil ta noe på bord, eller ikke må ha noe, eller virkelig ikke. Jeg kjemper ikke med noen ting. Nei. Jeg ønsker det ikke. Men du husker jo smaken av sjokolade og potetkvill, hvis du tenker på det. Ja, men det er ikke fristende. Nei. Virkelig ikke. Nei. Det er, og det tror jeg er litt sjokk for mange. Mange tror at jeg oppriktig sitter her og, og må på en måte kjempe meg gjennom det jeg gjør med disiplin, at jeg bare gjør det fordi jeg har en annen idé om at jeg skal gjøre det. Sånn, det er bare, det er easy. Det er, jeg offrer ikke en tanke engang. Jeg synes jo her er her. Husker du hva jeg sa? Så interessant. Jeg var i London i helga, på en liten sånn guttetur, ikke noe, så fotballkamp og greier. Kom tilbake på søndag kveld til Tromsø. Var på pust, som er sånn bastu, så du hopper i havet, så går det bastu og lala. Mm. Så gikk vi på 90 Gritty, og så kjøpte vi 1,2 kilo tomahawk, og så delte vi det, jeg og hun. Og deilig, god og mett. Og når jeg tenker meg om, dagen i går var jo egentlig ganske bra.
Folk tror jo du skiter stein når du spiser tomahawk, ja. Men det er akkurat det som ikke skjer. Mm. Det er da det blir bra. Mm. Det er da du har fått bort alt det fibre, fått bort alle de jævla plantenæringsstoffene. Det er da det funker. Det er akkurat det motsatte. Jeg får jo dritløst til å prøve det her. Ja. Jeg har jo prøvd, jeg har jo levd jo på banan i vekka, og jeg har prøvd masse greier, men bare sånn planterike ting. Jeg så en film som heter noe med sånn juicing, et eller annet. Og da kjøpte jeg meg en sånn blender, så juicet jeg maten min i en måned, 30 dager, for jeg så at det var kjempebra da. Og jeg synes jeg husker på det du sa, at de første vekkene var nice, men så begynte jo avføringen min bli som juicen. Mm. Den ble jo grønn, og ja, bære saus. Kan ikke håndtere den loaden der med sukker, altså. Vi har ikke veldig stor toleranse for sukker. I hvert fall ikke fruktsukker. Nei, fann jo ut det da. Men hva med, altså du spiser to måltid, men så er jo en myte av at du må spise rikelig med proteiner imellom det, spesielt hvis du trener og sånne ting. Nei. Nei. Det er også, jeg skjønner ikke at den er slått ihjel snart den heller, den... Vi er jo i gang med den nu. Ja, vi er i gang. Ja. Det kom faktisk en studie her for, er det 2 år siden, jeg husker ikke akkurat datoen, ja. Men det har jo vært en sannhet at du bør spise 30-40 gram protein per måltid, og skal du få i deg liksom den mengden du vil ha i løpet av en dag, som er 150 eller hva enn noen har anbefalt, i forhold til kroppsvekta, så må du på en måte porsjonere det på 3-4-5 måltider for å få i deg alt. Ja. Men igjen så er vi tilbake på sånn der uberforenkling og sånn undervurdering av hva kroppen egentlig kan da. Mm. Og kroppen er ikke dummere enn at hvis den ikke fikk nok proteiner til det ene måltidet, så suger den bare opp mer fra det andre, sånn at den får den totale mengden den skal. Og det ser ikke ut å ha noe tak, og det var det som ble bekreftet da, at den har ikke tak på sånn 35 proteiner, gram proteiner per måltid. Mm. Om den har lyst til å suge opp 100, så kan den det. Ja, nemlig. Mm. Sånn at det betyr at du må ikke spise hele tiden, og det er jo Marit Kolby-revolusjonen det der, som har virkelig fått inn at faste, du må faktisk gi tarmen litt hvile, du må faktisk la den få lov å prosessere maten og slappe av, og ikke alltid være fylt med et eller annet. Ja, mellommåltid da. Men tar det lang tid, og så tok det lang tid for deg da, før du mistet de cravingene og dere der? Ja, og det er jo en viktig ting her da, det er den, jeg sporet av, og i forhold til den overgangsfasen var det jeg mente med kosthold, når man bare skal gå rett over på et sånt kosthold som det her. Ja. Det er ikke uten, i noen tilfeller ikke uten risiko, men det er veldig ofte hvis du gjør det for brått, det er i hvert fall ikke uten overgangssymptomer. Mm. Og en av de overgangssymptomene er jo selvfølgelig knyttet til at du kutter karbohydrater, og når du skal få en bensinbil til å plutselig gå på diesel, det sjekker over natta, og da får du selvfølgelig sinnssyke cravings, og man får noe som heter keto-flu, carb-flu, har du hørt om det? Nei. Nei. Nei, det er litt sånn influensa-lignende symptomer når du slutter å spise karbohydrater. Okay. Du kan få liksom hodepine, du blir utmattet, du får liksom feberfølelse, sliten, kan føle deg litt sånn kvalm. Det skjer gjerne hvis du kutter karbohydrater veldig fort da. For kroppen må vende seg til å forbrenne fett, eller gå på diesel, som jeg pleier å si da. Mm. Men veldig ofte når du går på det animalske kostholdet, så kutter du ikke bare karbohydrater, da fjerner du jo også noen av disse morfinlignende stoffene som er i gluten. De finnes i egg hvis du kutter det. De finnes jo også i soja, og de finnes i melk da. Og det er bare å spørre en som er avhengig av morfin, hvordan er det å ta fra dem det? Da får du jo abstinenser. Mm. Så da kan du få den, og så kan du også få noe som heter sånn oxalatdumping. Det er også et annet sånn antinæringsstoff som nå er like lagret, som du nå plutselig bare fløsjer ut. Og elektrolyttene dine, saltutskillelsen din i urinen, er bare, den er 2-3 ganger høyere de første ukene når du kutter lavkarbo. Så hvis du ikke drikker nok, får deg nok salt da, så får du veldig elektrolyttforstyrrelser, som gir jo akkurat den der svimmelheten, uvelheten på toppen da. Mm. Og så kan du i tillegg få noe som heter candida die-off, altså en type bakterie, I tarmen, som du nå på en måte sulter ved å både faste og ikke gi karbohydrater, så slipper de ut giftstoffene sine som kan få deg til å bli dritdårlig da. Okay. Og hvis du nå går rett over fra det ene til det andre, og alt dette her treffer samtidig, så kan du føle deg ganske, ganske ille da. Og jeg gjorde jo det. Ja. Jeg kjørte alt samtidig, for jeg visste jo ikke noe om dette her når jeg begynte. Nei. Og det traff meg midt i fleisen, men jeg var så disiplinert og motivert av det håret mitt, at jeg bare sto igjennom. Ja. Og jeg kan si at de cravingsa, jeg vil si at
på den ene siden begynte jeg å kjenne at jeg føler meg bedre. Det skulle ikke mer til enn at jeg liksom kjente at nå er det et eller annet jeg ikke eksponerer meg for som er bra. Men den hjernetåka, den utmattelsen og den konstant følelsen av å ville ha noe mat, til tross for at jeg spiste sykt mye, men fikk jo følelsen at jeg alltid manglet noe, da. Den var oppimot 3 uker, altså. Mm. Og så gikk det roligere etter det. Men den perioden, i hvert fall den første uka, er sånn at jeg tenker at det er nok for folk til at de hopper av. Men da finnes det jo ting du kan gjøre for å selvfølgelig trappe ned gradvis, trappe ned måltidene gradvis. Du må huske å få i deg nok salt. Ja, hvor mye salt er det maten? Jeg spiser nesten rett av børsa, altså. Gjør du det? Ja, ja. Nei, hva du sa for noe? At du... Spiser nesten rett av børsa. Jeg er litt fleip, altså, men jeg salter maten min, salter vannet mitt, jeg salter maten min, jeg salter, okay. salter alt sammen. Jeg spiser minimum, ja, det er minimum 10 gram per dag, og på ferie når det er varmt, 30. Men myndighetene sier jo at vi bør ikke få i oss noe mer enn 4-5 gram, mener jeg. Ja, det må være fordi de har snudd et blindt øye til fysiologi og forskning. Virkelig. Ja. Du kan, de har gjort eksperimenter på det her. Salt skilles ut i nyrene, og ikke minst i svette. Mm. Og svette er forresten saltvann, og ikke bare vann. Så når du svetter ut saltvann og erstatter med vann, så gjør du et eksisterende hydreringsproblem enda verre. Mm. Men det er noe så. Men du skiller ut salt i svetta, nei, i urinen, og da er det jo interessant å se når er det den evnen slutter å virke, eller når er det den evnen når taket sitt. Og det har de gjort studie på, hvor de da rett og slett får en gruppe til å spise bare mer og mer og mer og mer, og så ser de på en måte når er det ikke 90% av saltet blir fløsjet ut i nyrene da. Mm. Og da, til å begynne med, så kan du jo bare si til folk at spis denne mengden salt, og så må du be de lage seg buljong, som bare er en terning med salt på toppen. Mhm. Og til slutt så må du gi de intravenøs saltinjeksjon mens de sover for å liksom komme opp på et høyt nok nivå da, som aldri ville på en måte vært mulig. Og da, det tilsvarer da de høyeste de kom i den studien, det var 90 gram da, som ville tilsvaret at du spiste. Så det er jo 10 ganger mer enn det som allerede myndighetene synes er dobbelt så høyt. Ja. Og fløsjer ut 90% uansett. Så hvis du har velfungerende nyrer, så er det ikke saltet som er problemet, og det er alt er knyttet til at det øker blodtrykket ditt. Det er det det henger på. Hvis du spiser salt, så holder kroppen mer på vannet, og når du holder mer på vannet, så får du mer selvfølgelig væske i blodårene, skaper et større trykk mot blodåreveggen, mm. øker blodtrykket, og der har du historien da. Nemlig. Men saltet skilles ut i nyrene uten problemer. Det som gjør at kroppen holder på saltet, det som på en måte stopper opp den prosessen her, det er insulin og karbohydrater. Karbohydrater får kroppen til å skille ut insulin. Insulinet forteller nyrene at det skal holde på salt i stedet for å skille det ut. Så nå sitter du plutselig med mye mer salt inne i blodet eller generelt i kroppen enn det du vanligvis ville hatt hvis du ikke spiste det da. Og det gjør jo da selvfølgelig at der hvor det er salt, der er det vann. Så nå får du jo da mer væske i blodårene, og det øker blodtrykket. Men da kan vi ikke legge skylda på saltet. Vi må jo legge skylda på det som, hva skal jeg si, hemmer eller stopper den naturlige prosessen, og det er jo for mye insulin. Mm. Jeg legger merke til at jeg sa for mye. Men jeg må samtidig spørre deg, tar du kosttilskudd? Ja. Ja, hva da? Det gjør jeg. Noen bare deler av året. Okay. Jeg tar magnesium. Ja. Yes, det tar jeg både på morgenen og før jeg legger meg. Ja, hver dag? Hver dag, ja. Yes. Hvor stor dose og hvilken type? Jeg har valgt å ta magnesiumglycinat, og jeg tar 200 milligram, nei, unnskyld, det er ikke 200, det er 175 milligram på morgenen, og så tar jeg faktisk, når jeg kommer hjem også, 175 milligram da også, og så tar jeg 175 milligram før jeg legger meg da. Mm. Så det er bedre å porsjonere det i litt mindre doser ut over flere ganger om dagen, enn det er å ta en stor megadose da, okay. for at opptaket skal bli. Hva er grunnen til at du tar magnesium da? Rett og slett fordi at det er det ene næringsstoffet som er involvert i flest enzymatiske prosesser i hele kroppen. Okay. I mer enn 600. Det er ingen som er i nærheten. Det er viktig for så mange prosesser. Og ikke minst, for å si det veldig overfladisk, roer nervesystemet. Så jeg kjenner faktisk at det påvirker søvnen min. Mm. Kunne jo selvfølgelig snakke om, når det inngår i over 600 enzymer, så er det nesten ikke en prosess det ikke er involvert i. Så det sier jo litt om hvor viktig det er. Men grunnen til at jeg tar de tilskudd er ikke fordi at jeg ikke tenker at
eksisterer i maten, fordi jeg tenker at i hovedsak så burde næringsstoffene komme fra maten, men nå er det en gang dokumentert at maten vår inneholder vesentlig mindre næringsstoffer, for eksempel magnesium enn tidligere, så du må spise mye mer mat nå for å få den samme mengden magnesium som tidligere, og til og med kan være vanskelig å få i seg nok da. Og i og med at det er vi såpass gode effekter av å ta magnesiumtilskudd med minimale til ingen bieffekter så lenge du tar riktig dose, så er det rett og slett et litt sånn safety measures fra min side. Altså. Ja. Andre tilskudd? Ja, nå på vinterstid så tar jeg vitamin D, og sammen med vitamin D så tar jeg vitamin K2. Ja. Ja, og dette er også en litt av grunnen til at jeg tar magnesium, er jo da at disse virker sammen. Det er veldig sjelden til aldri at noen næringsstoffer ikke virker sammen. Sånn at når du tar vitamin D, som øker selvfølgelig opptaket av blant annet kalsium i tarmen, det har dere kanskje hørt, at det er derfor man tar vitamin D. Det står vel på melka? Det står på melka, ja. Vitamin D, den aktive formen av vitamin D, og den aktive, hvis du spiser vitamin D nå, eller får det fra sola, så må det gjøres aktivt i to prosesser. Og begge de prosessene krever magnesium. Så for at vitamin D det hele tatt skal funke, så trenger du magnesium. Så hvis du tar en kjempestor dose vitamin D, men ikke har nok magnesium, så blir ikke det vitamin D virkende i kroppen. Det blir ikke aktivt, det får ikke gjort noe. Så det er veldig viktig sammen. Men når du da plukker opp mer kalsium, så vil du ikke at dette kalsiumet skal havne på feil steder, for eksempel i blodårene dine. Du vil det skal liksom dirigeres pent inn i skjelettet, hvor du da kan sitte og gi deg sterkt skjelett da. Og det er det vitamin K2, for å si det veldig enkelt, som gjør da. Så disse her liksom jobber og virker sammen i symfoni, så derfor tar jeg de sammen. Vitamin D tar jeg 125 mikrogram av, som tilsvarer 5000 internasjonale enheter. Det er cirka litt over 10 ganger den anbefalte dosen til helsedirektoratet, som høres voldsomt ut, men helsedirektoratet sin dose er, altså, den er pinlig. Den har ingen rot i virkeligheten på noe som helst måte. Og for å sette litt i kontekst for dere som lytter, da, det er anbefalt å få i seg 10 mikrogram, selv om de har klart å strekke strikken til 20 foreldre. Og hvis du sitter ute i sola i badeshorts en ettermiddag på Sørenga på sommeren, så produserer du et sted mellom 350 og 500 mikrogram. Sånn at å spise 125 mikrogram er ikke veldig mye, egentlig. Og det ser jo ut at da er... Igjen, kroppen har kompensasjonsmekanismer, og jeg er opptatt av å gjøre det som er optimalt, og når en kompensasjonsmekanisme kicker inn, det tyder for meg på at det er noe kroppen prøver å kompensere, for det er noe som ikke er som det skal. Og hvor er det kompensasjonsmekanismen for vitamin D kicker inn? Når er det kroppen sier at nei, nå må jeg kompensere for at det er for lite her, så nå må jeg sende ut et spesifikt hormon. Når er det den mekanismen slår seg av? Hvor høyt er nivået i blodet da? Og det ser ut til å ligge over dobbelt så høyt som norske referanseverdier. Og skal du da holde deg på det nivået som er lett å få til på sommeren, hvis du ikke bruker solkrem, da må du ta, ja, du bør i hvert fall ta en 80 mikrogram, litt variasjoner her, men 125 har vist seg å sikre det for meg da, som jeg har selvfølgelig verifisert med en blodprøve da. Ja, nemlig. Men det tar du kun, de to siste tar du kun på vinterhalvåret? Ja. Ja. Da er det kun de, så på sommeren så fort sola står høyt nok på himmelen til å kunne produsere vitamin D i huden, som da egentlig er fra mai, da er jo jeg en aktiv soler, og da er det bare sola som gjelder. Ja. Hva med den K12, eller K2? K2, nei, den tar jeg bare som en, jeg spiser også ikke i form av tilskudd lenger, men jeg spiser jo lever. Og jeg spiser også kjøttdeig, det er faktisk ganske bra med vitamin K2 i kjøttdeig. Okay. Og det er også en del av det i lever, og i og med at jeg spiser en kilo kjøttdeig om dagen, da, så får jeg jo i meg en del der. Men jeg klarer ikke å finne noen argumenter eller indikasjoner på at det hadde vært farlig å ta vitamin K2 i mye større doser enn jeg heller tar. Men når jeg tar det vitamin D-tilskuddet, så tar jeg det som en sånn ekstra forsikring, fordi da har jeg på en måte et litt sånn, kall det et kunstig vitamin D-nivå for årstiden, når ikke det er sol der. Da. Ja. Ja. Så den tar jeg da 100 mikrogram av, vitamin K2. Og tar jeg noen andre tilskudd da? Nei, da spiser jeg egentlig bare storfelever, grassfôr av storfelever, som mitt multivitamin. Hele året? Det er jo hele året. Ja. Det er, hvis du skal finne et multivitamin i naturen, som er uslåelig, storfelever. Det er slå opp hvilket som helst matvare du vil som kan matche det på næringsinnhold, det finner du ikke. Hva med drikke og sånn da? Hvor i skalaen er det der?
Altså, tenker du på vann eller på alkohol? Vann, Pepsi Max, brus. Drikker bare rent vann eller Farris. Mm. Ja. Utelukk, ingenting annet. Jukser aldri. Ikke en dråpe. Alkohol? Ingenting. Nei. Avholds. Hæ? Så drikker ikke en dråpe, og man drikker nok vann. Jeg prøver en av de tingene som jeg har lært spesielt de siste 2 årene, hvor viktig vann er. Da. Det er mer enn bare et løsemiddel på en måte. Mm. Det er så viktig for så mange prosesser i kroppen, blant annet denne tarmhelsa. Mm. Og at du også skal kunne få energi. Det er ikke mange som tenker på at vann gir energi, men alle næringsstoffer dere spiser, proteiner, karbohydrater og fett, måten de brytes ned på, det heter å hydrolyseres. Der har du blandet en ord i hydro, så alle de må gjennom vannsaga. Så har du ikke nok vann, så får du ikke brytt dem ned. Så derfor er vann veldig viktig for å også få nok energi og bryte ned næringsstoffene riktig. Da. Og prøver jeg å drikke minimum 3,5 liter om dagen, minimum. Men sitter jeg i bastu, trener, svetter, så er det høyere selvfølgelig. Da. Ja. Og så da er jeg alltid salt i vannet. Begynner morgenen med det. 1,5 liter vann med salt oppi. Hvor mye salt da? Bare Jeg tar på feelingen sånn at jeg kjenner at jeg kan merke det er salt der, men sånn at jeg synes det er helt ok å drikke det. Ja. Sånn at det vises nederst. Men skal du ha de konsentrasjoner som på en måte etterligner hva du ville funnet i svettet, da, så måtte du putte opp i nær 3 gram per liter. Ok, det hørtes mye ut. Da går jeg ut og tar en slurk av Atlanterhavet i stedet for. det er 10 ganger mer. Nei, okay. Men ja, så det er liksom morgenrutinen min. Tror ikke jeg tar noen andre supplementer enn det. Zink da? Nei, igjen, dette med supplementer, det er mange som tror at når du, så fort du snakker om et næringsstoff, da må vi på apoteket eller på hva heter det for noe? På resept? Nei, hva heter det, Lisa, som ikke er, det er ikke liksom bra nok til å være apotek, og det er ikke for dårlig til å være butikk, det heter helsekost. Helsekost. Ja. Da tror de liksom at du skal ha tak i et næringsstoff, da må det være et supplement, så er det sånn, nei, det finnes i maten. Det er i maten næringsstoffene er, og så er det noen holdepunkter for at det kan være lurt å supplementere med noen ting, i visse kontekster. Men bortsett fra det, så finnes det i maten. Kjøtt har masse zink. Det er en av de tingene det er mest i rødt kjøtt, det er zink. Og kreatin? Kreatin er stappfullt. Da spiser du 1 kilo rødt kjøtt om dagen som jeg gjør, da spiser du like mye kreatin som du ville fått på en sånn anbefalt dose med supplementering. Mm. Okay. Så jeg ville nok ikke hatt noen effekt av kreatintilskudd da. Nei. Men jeg blir jo inspirert til å prøve det her nå. Skikkelig inspirert. Du har jo allerede vist for deg selv at helsa di blir markant bedre, så mye at du kjenner det når du ikke spiste veldig mye av det du vanligvis spiste. Det er det du husker som din gyllene periode. Ja, det er helt, helt merkelig. Ja, for hvordan er mengden her? Hvordan har du finnet ut at det er 500 gram og 500 gram? Jeg som er noen kilo tyngre enn deg, antar jeg, er 118 kilo. Prøv meg fram. Ja. Rett og slett begynte med en pakke kjøttdeig, har vært helt oppe over 500, som jeg kan lett spise 800, liksom. Det er ikke noe problem å spise. Jeg kan spise 1 kilo til et måltid. Og innimellom så synes jeg det er godt å spise mer. Mm. Men det har rett og slett vært litt sånn prøving og feiling. Jeg har vært helt ned på 350, når jeg husker tilbake når jeg skulle skrape meg ned. Ja. Jeg har vært helt oppe på 550, 600, og så er det, hver gang jeg har prøvd det mange ganger, så finner jeg liksom sweet spotten min, ligger på sånn 400, og jeg er faktisk veldig nøyaktig, 460-470, det er sweet spotten. Så der føler jeg meg liksom, da energi, lett å bygge muskler. Med noen eplebiter på toppen. Ja, et helt eple. Og det er ikke tull, det er foreldrene mine, og alle spiser sånn. Foreldrene mine spiser gressfôr av kjøttdeig til frokost, de har aldri fortalt at, altså de kan gjøre hva de vil for min del, de er voksne mennesker. Men de har jo da sett over tid at når de som først kommer inn på det, de slutter ikke. De føler seg, det er avhengighetsskapen å føle seg sinnssykt bra. Så det er veldig lett som familiemessig da, når vi skal spise og sånn, så er det jo perfekt. Er det jo bare kjøtt. Ja, og julaften og sånn da, hvordan blir det? Julaften i år, da skal vi ha oksestek. Jeg tror de andre skal ha ribbe. Jeg er ikke sånn super, altså jeg synes det er veldig godt med svin, men fordøyelsen min synes ikke det er helt fantastisk, i hvert fall ikke for kona mi, så vi skal ha da, sånn oksestek da. Ja. Og første dag så er det sånn der høyrygggryte,
som basically består av høyrygg og kraft. Det er veldig kult. Så det er, men det er, veldig, det er et veldig viktig aspekt da, å skulle endre kosthold på den måten. En ting er at mange, jeg har flere kunder som kan gjennomføre det, merke kjempebedring, men så er det kulturelt, sosialt en utfordring å få til, ja, du, og det begrenser det. Og så er det gjerne barn i tillegg. Det er en, du må gjerne få alle on board. På et eller annet nivå, som, det gjør det jo mye lettere. Jeg har en familie som spiser sånn nå, de fleste rundt meg, kona mi, som, og da er det klart at det gjør det jo mye lettere. Men min jobb for mine kunder, det er ikke å fortelle dem hva de skal spise, det er å gi dem innsikt i hva de eventuelt får alle symptomene sine av, hva de blir syke av. Det er det jeg opplever at min rolle er da. Som jeg sier at dette tror jeg du blir syke av, dette tror jeg du blir spise. Dette basert på prøvene, om du har lyst til å følge det eller ikke, det er jo opp til deg. Ja, ikke sant. Vi må videre. Ja. Det må vi. Men vi må jo snakke om kalorier inn, kalorier ut-teorien. Ja. Hva, hvor vil du begynne igjen i forhold til det? Kan jo begynne med konklusjonen at kalorier inn, kalorier ut er feil. Ja, ja, det var det. Ja, fordi det brukes jo ofte i vektnedgang, at når man skal gå ned, så teller man ofte kalorier og ligger et underskudd da. Ja. Og det er naivt å tro, mener jeg, at hele den komplekse kroppen kan kokes ned til et mattestykke som, at vi må på, som er noe vi må sitte og holde kontroll på. Ja. At det er naivt å tro at ikke den delen av kroppen også er regulert. Mm. Og det jeg mener med regulert er at vi har mekanismer som fungerer til å sørge for at det alltid er som det skal. Det er akkurat som like best det eksempelet med kroppstemperaturen. Hva er det... Hva er det kroppstemperaturen skal være sånn til vanlig? 37. 37 grader. Mm. Og hva skjer hvis du går og setter deg i en bastu? Da øker kroppstemperaturen, eller vi svetter for å kjøre kroppen ned. Nettopp, så igjen så er det en mekanisme som har satt i gang, fordi at kroppen ønsker å opprettholde likevekt. Så det skjer hvis den blir, beveger seg oppover. Mm. Hva skjer hvis det blir iskaldt ute, hvis du stiller deg naken på påskehytta ute? Ja, da begynner du å fryse, og prøve å få kroppen god og varm igjen. Og hva er det kroppen gjør når den begynner å fryse? Hutre, den riste, skjelver. Skjelver, ja. Ok, så da setter jeg en gang små rytmiske muskelkontraksjoner for at du skal få tilbake varmen. Ja. Så det betyr at i begge ender så har kroppen mekanismer satt i gang, fordi at den ønsker så sterkt å opprettholde settpunktet på 37 grader. Og det samme kan du si om, det samme kunne du tatt med om salt, du kunne tatt om sukker. Hva skjer når sukkeret blir for høyt, hva skjer når det blir for lavt? Jo, da har vi jo hormonelle mekanismer i kroppen som sørger for at dette holdes innenfor veldig tighte limits. Så det er regulert. Du trenger ikke gå og tenke på liksom, at du må regne ut hvor mye varme du skal tape i en bastu eller når du går ut. Eller, du må ikke liksom ta med deg kalkulatoren din for å finne ut av det. Jeg gjør ikke det. Nei, nei, og det er jo akkurat det så dumt det kalorigreiene er. Fordi at da sier man egentlig at her har ikke kroppen noen reguleringsmekanisme. Dette må du ta kontroll på selv. Du må vite selv hvor mye du putter inn og hvor mye du tar ut. Dette er ikke naturlig regulert. Men det er det hormonteorien sier at det er. Den sier at... vekta nemlig er regulert, det er en slags sånn fettsensor, og det er viktig når vi kommer til vekt at vi må snakke om å akkumulere fett. For en vekt, altså hvis alle hadde gått opp i muskelmasse, så hadde jo vi aldri hatt en diskusjon her. Mm. Det er liksom, hva er det som får noen til å akkumulere fett? Det er jo det vi er ute etter å finne ut av. Ja. Og hvis du tenker da, for å forenkle det litt da, at vi har en ideell BMI på 23, det er liksom setpointen. Tror man ikke da at hvis du nå beveger deg over det som er din ideelle vekt, da, ideelle setpointen, tror du ikke da kroppen har noen mekanismer for å si fra om at nå er det nok? Hva skjer når du spiser alt for mye mat? Du blir mett da. Du blir jo mett, ja, så kroppen prøver å regulere av at ok, nå er det blitt nok her, nå er det nok energi. Prøver å si fra. Si fra. Og hvis du da ikke spiser da? Du blir sulten da. Du blir sulten, ja, ikke sant? Og hvis du hadde fått lov å gå litt dypere til verk, så hadde du sett at også forbrenninga og sånn endret seg underveis her. Da. Poenget er at dette er en regulert mekanisme, og det som er med å regulere det, det er hormoner da. Men det er totalt ignorert i den kaloriteorien. Men det er viktig å si med hormonteorien, som jeg er da heldig overbevist om at er den riktige, den er i hvert fall det beste verktøyet man har nå, som jeg synes kan forklare hele konseptet da. Og det er at hormonteorien ignorerer ikke at kalorier er viktig. Jeg jo tenker fortsatt at kalorier er kjempeviktig. Men kaloriteorien ignorerer hormoner. Så det som du egentlig kan koke det ned til er at kaloriene må bli fortalt hva de skal gjøre. Sånn at når, hvis dere hadde spist, si 1000 kalorier nå da, hvordan vet kroppen hva de skal gjøre med dem?
Skal de lagres? Skal de forbrennes? Skal de omdannes til noe annet? Og så vet kroppen hva de skal gjøre med det. Det er det hormoner som forteller hva de skal gjøre. Mm. Og et av de hormonene som er selvfølgelig sentrale her, ikke bare det er det sentrale hormonet, det er insulin. Det er insulin som forteller at kroppen skal lagre fett. Det er en av den mest kjente effekten til insulin, er selvfølgelig å senke blodsukkeret. Men la merke til at jeg sa mest kjente. Men det er egentlig et energilagringshormon. Det er det som får deg til å lagre karbohydrater, det får deg til å lagre fett, og det plukker også opp aminosyrer fra blodet. Da. Mm. Så hvis du spiser en hvetebolle nå, så tror jo du at du må skille ut insulin for å plukke opp sukkeret. Mm. Men insulinet plukker også opp aminosyrene, de plukker også opp fettsyrene. Så insulin har mye flere roller enn det det på en måte ofte snakkes om. Da. Og noe jeg vil illustrere i forhold til dette med hormonteorien, for å skjønne at jeg virkelig tenker at kalorier er viktig, sette det på en måte i hver sin ende. Da. Mm. La oss si du har ingen kalorier, men masse insulin. Så du bare skyter og skyter insulin. Det er på en måte stimuli som sier at du skal lagre fett. Men du har ingen kalorier å lagre. Du lagrer jo ikke noe fett da, for du har ingenting å lagre. Du må jo kunne lagre fettet. Du må ha noe å lagre. Ja. Så det sier seg selv at uansett hvor mye insulin du har, så lenge du har et stimuli, men ikke noe å lagre, så sier du seg selv at da lager du jo ikke noe fett da. Så insulin alene er ikke nok til å bli tjukk. Du måtte jo hatt insulin og kalorier å lagre for at det skulle eksistert, mm-hmm. eller kunne akkumulere fett. Sett det på motsatt ende da. Hvis du nå har sinnssykt mye kalorier, men ikke insulin, kan du bli tjukk da? Nei. Det er det du ikke kan. Og det tilfellet der eksisterer. For hvis du spiser masse energi, masse kalorier, men ikke har insulin, hvilken sykdom har du da? Diabetes 1. Diabetes type 1. Sånn er det. Finn en som ikke har som har diabetes type 1, som ikke er satt på behandling, som ikke er diagnostisert. De evner ikke å lagre noen form for energi. Ikke karbohydrater, ikke fett, og ikke engang proteiner. De kaster vekk energien som ingen andre. De klarer ikke å lagre et gram med fett. Du, er det her dere Wegovy og sånn gjør? Er det det virkestoffet? Ja, det er... Ish. Ja, du tenker på Ozempic, Wegovy. Ja. Ja, de... hva skal jeg si, det som... I utgangspunktet var en diabetesmedisin, men som har blitt en slankemedisin. Mm, ja. Ja, vi kan komme inn på det etterpå da. Ja. Men nei, det er akkurat det som ikke skjer. Og det viser at insulin er et nødvendig stimuli for at du skal kunne lagre fettet. Mm. Så de med diabetes type 1 som ikke er behandlet, som mangler insulinet, du kan gi dem 10 000 kalorier. De kommer ikke til å lagre det. De klarer ikke å legge på seg et gram med fett. De kaster av seg muskler, de kaster av seg fett, og de kaster av seg karbohydrater. Men hvordan har de kommet i den posisjonen at insulinet ikke fungerer da? Ja, det er en autoimmun sykdom da. Ja. Og den kalte man jo gjerne for den medfødte, eller medfødt diabetes, mm. eller barnediabetes, litt ulike navn på det. Ja. Men da slutter rett og slett dine egne betaceller, eller i bukspyttkjertelen, de slutter å produsere insulin. Mm. Og behandlingen for dem er jo å gi dem insulin. Og så fort de gir dem insulin, så legger de jo på seg med en gang da. Mm. Men så poenget mitt er at du kan gi dem så mye kalorier du bare hæler, så lenge ikke du har insulin her, så lenge du fjerner det elementet fra ligningen, så kommer det ikke til å akkumulere fett. Det går ikke. Og i motsatt ende da, ta med deg masse insulin på en øde øy, men ikke ha noe å spise, da legger du heller ikke på deg fett. Mm. Så du må ha, insulinet er stimuli, men du må ha noe å lagre. Så du må ha begge to til stede. Men så er det jo da viktig å si, som noen da anklager meg for, å si at så fort du har insulin, så blir du tjukk. Insulin er et vanlig hormon, det er en del av vår vanlige metabolisme og vår vanlige... Jeg prøver å prosessere det du sier nå. Så hvis jeg drikker noe som er kalori, som ikke har... Pepsi Max for eksempel. Ja. Drikk 1,5 liter Pepsi Max. Det har teknisk sett ingen energi da. Nei, det har ikke. Men den roper jo til kroppen. Alle mann til pumpene, her kommer masse sukker, og kroppen produserer insulin. Hvis du da spiser en potetgullpose samtidig, vil da kroppen... Ta fettet fra potetgullposen og bare lagre den, fordi at den har produsert masse insulin på grunn av Pepsi Maxen? Ja, nå produserer den ikke spesielt. Det er veldig omtalt akkurat det der fra lettbrus da, om den antakelsen, eller bare det fake sukkeret som ikke er der, eller energien som ikke er der. Ja. Men la oss si det var cola. Mm. Ja, det hadde... Ok. Før vi kommer så langt da, i og med at vi skal snakke om hormonteorien, hva som på en måte ligger bak
bak det, det er det som kalles for fat trapping, og da kommer vi inn på det du sier nå da. Fordi da er vi tilbake på dette med termostaten, så hvis jeg nå har unormalt høye insulinnivåer, ja. Litt som for eksempel med, hva er det som skjer hvis, hvis vi tar termostaten for kroppstemperatur da? Kan, den, kan det skje en defekt på den? Kan den på en måte endres? Kan temperaturen på 37 grader flyttes på et vis? Ja, hvis man får feber, så flytter den jo seg. Mm. Da flytter den seg. Ja. Og da er plutselig settpunktet 40 grader. Ja. Så nå jobber nå kroppen hele tiden for at du hele tiden skal holde 40 grader. Men dere har jo sikkert opptatt, eller merket selv noen gang, at selv om kroppen din er faktisk 3 grader varmere, så kan du sitte og fryse. Ja, det føles ikke bra ut. Du kaldsvetter. Mm. Oh. Så det betyr at den setpointen som vanligvis er en normal mekanisme, den kan bli defekt, og så kan du tross for at du blir varmere, ta helt irrasjonelle, eller kjenne på helt irrasjonelle følelser og ta helt irrasjonelle valg, mm. til tross for at du nå har blitt 3 grader varmere i hele kroppen. Det eneste du har lyst er å ta en varm dusj. Til tross for at du nå er, til tross for at du egentlig har blitt varmere, så opplever du det som kaldt. Tenk på at dette kan skje med fettsensor nå. Tenk at hvis du nå har alt for mye insulin der, så vanligvis når du da spiser et måltid nå, så ville du sagt at så mye skal lagres, så mye skal forbrennes. Det er en helt naturlig og normal del av energien som kommer inn. Mm. Det er pent regulert. Mm. Men la oss si at du nå har for mye insulin, det vi kaller for hyperinsulinemi. Du har mer insulin enn det du trenger i utgangspunktet. Mm. Da sier han at nå skal vi lagre mye mer av energien som kommer inn, så den dirigerer mye flere av kalorier. Du spiser samme mengden kalorier, men mye flere av kaloriene blir dirigert til å lagres. Mm. Så det, og det er hormonene som bestemmer det, men her kommer det som er med fat trapping, det som på en måte gjør at du tar irrasjonelle valg, og det er at hvis du har for mye insulin, som jeg nå har fortalt dere, det er det som plukker opp sukker fra blodet, det er det som plukker opp fett, så la oss si at du nå har problemer med for mye insulin. Jo, hva skjer da hvis du spiser en hvetebolle? Jo, nå plukker du for mye sukker opp av blodet, du plukker for mye fett opp av blodet, mer enn du egentlig trenger. Så nå har du plutselig lite energi i blodet, og så har du fanget alt sammen i fettvevet. Det er trapped, fat trapped. Og hva er det kroppen oppfatter det som? Jo, den oppfatter jo faktisk reelt at du har mindre energi i blodet, så den sensoren i blodet som kjenner etter, er det nok energi her? Den oppfatter at det faktisk ikke er nok energi der, fordi at alt insulin har sørget for at det er sugt opp og fanget inn i fettvevet. Og hva er det kroppen setter i gang som en respons når den tror at det er for lite energi der? Spis mer. Spis mer, skru ned forbrenningen. Og det er derfor insulin er et kjempestort problem. Nettopp fordi at når det blir for høyt, så skaper det en sånn ond syklus at det får deg til å tro at det skjer noe som egentlig ikke er sant. Da. Altså det er sant at det ikke er nok energi i blodet, men totalt sett på kroppen så kan du være superoverviktig. Så begynner du nå da, til tross for at du har masse energi i kroppen, så begynner du nå da å spise mer mat, til tross for at det er det siste du bør gjøre. Det er det siste som egentlig er naturlig. Men hvordan havner man i en sånn posisjon? Da? Hva er det som gjør til at det blir sånn? Det er flere årsaker til, altså jeg vet ikke om dere har hørt om det som heter insulinresistens. Hørt om det, ja. Ja, så, gjerne forklare det. Gjerne forklare det. Insulinresistens, det er jo, at, eller først og fremst, jeg vil bare si at insulin er jo da et hormon som skilles ut når du spiser spesielt et karbohydratrikt måltid. Mm. Det går opp, fordi da går blodsukkeret ditt opp, og så er det med å si fra til cellene om at nå kan du plukke sukker opp fra blodet. Men insulin forteller også opp at du skal plukke opp fett og aminosyrer, og at det skal lagres og stoppe fettforbrenningen og gjøre en del andre ting også. Men det er det som vanligvis skjer, og så lenge dette skjer innenfor normal syklus, så går det opp, og innenfor 3 timer så er nivåene ned igjen, og alt er ok. Men hvis du nå hele tiden spiser karbohydrater, og du spiser prosesserte karbohydrater, som på en måte gjør at du får sånn hyperkonsentrerte nivåer av karbohydrater i tarmen da, som skal tas opp, så må du sende ut helt sånn unormalt mye insulin for å klare å kompensere. Da. Og gjør du det over tid, så vil da de reseptorene som det skal virke på bli resistente, de liksom blir døve til signalet av insulin. Men fordi at kroppen selvfølgelig vet at det er kjempeviktig å opprettholde et normalt blodsukker, så når du da begynner å bli insulinresistent, det kroppen gjør da når, for å opprettholde blodsukkeret, det er at den bare begynner å pumpe ut mer og mer insulin, for at du fortsatt skal kunne ha den samme blodsukkersenkende effekten. Og det er jo fint for blodsukkerets skyld. Det er jo fint at blodsukkeret holder seg stabilt, men alt det ekstra insulinet nå forteller jo fettcellene om at det skal dra opp, nei, lagre mer fett. Det forteller at det skal stoppe å forbrenne fett. Og hvis det da kommer til det punktet hvor du blir sånn får sånn hyperinsulinemi, som sier at det er overdrevent høyt,
så plukker nå kroppen opp unødvendig mye energi, mer enn det skal, som gjør da at kroppen oppfatter det som en energikrise, og setter i gang noe den absolutt ikke burde, sultfølelsen skrur ned forbrenninga. Insulin skrur ned forbrenninga. Ja, ok. Det er det, insulin er et det er et energilagringshormon, så du kan tenke at hvis du skal forbrenne fett, så må insulin være lavt. Skal du lagre fett, så må det være høyt. Og vi i dag som spiser, det er normalt opp i 3 timer. Det er liksom på normalen, og da kan du jo tenke deg da at hvis du nå spiser et måltid innenfor nye 3 timer, og hvis du i tillegg blir litt insulinresistent, da kan det være forhøyet i 5-6 timer, og med mye høyere nivåer. Nå begynner du jo å se at det danner seg et mønster at du er kronisk i forhøyet, har kronisk forhøyet insulin. Og da lagres det fett som bare det. Og da ender du jo da opp med, når du blir insulinresistent, får dette forhøyet insulinnivået når du spiser noe, da, så plukker det da opp mye mer insulin enn det skal. Og grunnen, det er noen som ulike deler av kroppen blir ulikt, har ulik sensitivitet for insulin, så du kan for eksempel si at musklene dine, nei, nå begynner de å bli litt insulinresistente, de trenger mer insulin for at den skal ha den samme virkningen, men så kan det hende fettvevet ditt fortsatt responderer som aldri før. Det er jo et kjempeproblem, fordi at nå vil jo alt det ekstra insulinet stimulere til ekstra fettlagring. Så teknisk sett da, hvis du ser for deg termostaten hjemme, hvis i kroppen da, du har aircondition, du har satt den til 22 grader, for det er en ok innetemperatur, så jobber kroppen veldig intensivt med å opprettholde 22 grader. Mm. Du kan sette opp vinduer, du kan sette på vifte, du kan åpne kjøleskapet, du kan gjøre alle tiltak for å prøve å få ned temperaturen, men så lenge aircondition er satt til 22 grader, så er det det den hele tiden vi prøver å opprettholde. Mm. Men la oss si at du setter aircondition nå til 30 grader da. Du kan jo fortsatt prøve å opprettholde, du kan jo fortsatt åpne vinduer, fryser, sette på vifter, prøve å gjøre noe med temperaturen, og du kan kanskje gjøre litt med det. Men så lenge termostaten er satt til 30 grader, så vil den alltid prøve å opprettholde det da. Og det er det insulinnivået gjør med den fetttermostaten, det er at den, i stedet for å si at kroppen din skal ha en 23 BMI, det er der den skal opprettholde sitt normale nivå, så blir den syk, og så setter den opp til kanskje 30 BMI da. Så nå er det det den prøver å opprettholde. Så nå regulerer den alle prosessene i kroppen utenfor at den skal opprettholde en BMI på 30. Så selv om du har mer enn nok energi på kroppen, så sier den til deg at du er sulten, spis mer. Nå skal vi opprettholde 30 i BMI. Så måten å løse det på er jo å sørge for at insulinet blir redusert. Det er den vi må angripe. Du må angripe termostaten. Ikke trene deg, spise mindre og alle disse små tiltakene som gjør en mikroskopisk effekt. Du må senke termostaten ned til normalen igjen da. Og det var jo det mitt spørsmål var, er det det Wegovy og dere slankemedisinene gjør? Nei, på en måte. Det heter GLP-1 agonister, så det egentlig gjør, det fungerer som en forsterker. Så når du da skiller ut insulin, hvis jeg kan illustrere det med omtale et eksperiment da, det er at hvis jeg nå sa at vi tok en gruppe som skulle få sprøyta inn sukker rett i blodårene, og en som skulle spise sukker, 50 gram sukker, men de skulle ende opp med det samme blodsukkernivået, hvem av de ville du tenkt hadde høyest insulinutskillelse? De som fikk sprøyta inn sukker, eller de som spiste det? Sprøyta inn. Det er den naturlige tanken. Ja. Men det du gjør når du hopper over fordøyelsessystemet, for når du sprøyter det rett inn, så hopper du over den, da hopper du også over den delen av fordøyelsen, den forsterkende delen, som er disse medisinene, som trigger ekstra insulinutskillelse. Fordi det vi har hørt er at når du spiser sukker, så skiller du ut insulin. Det som egentlig skjer, det er at du spiser sukker, og så sender man ut noen hormoner fra tarmen, som så forteller at du skal skille ut insulin. Og et av de hormonene er GLP-1, som du kan nå få i disse medisinene. Så det på en måte forsterker effekten av insulin, men det i GLP-1-medisinene, det ser ikke ut at det har så stor effekt på insulin. Det har mer effekt på et par andre ting når det kommer til, blodsukkerregulering og appetitt. Det ser ut at det reduserer hvor sulten du er. Det liksom setter seg på reseptorer som demper liksom den mat-food-noisen. Og nummer to, det lar maten din være mye, mye lengre i magen. Så i stedet for at den tømmes på en måte 30-50% tregere, så maten blir liggende mye lenger her, så du føler deg lenger mett. Og nummer tre, som er kanskje den viktigste, den hemmer utskillelsen av noe som heter glukagon. Det er kanskje den viktigste effekten. Har du hørt om det? Nei.
Nei, GLP står for glucagon-like peptide, så der har dere litt med navnet. Glucagon er insulins motsatte tvilling. Mm. Så insulin senker blodsukkeret, glucagon øker det. Sånn at når du da spiser en hvetebolle for å senke blodsukkeret, så skjer det gjennom to mekanismer. En, kroppen plukker opp mer, og to, kroppen slutter å produsere mer selv. Og hvis du slutter å produsere mer og plukker opp mer samtidig, så senkes jo blodsukkeret. Men det den GLP-medisinen gjør, det at den sørger for at kroppen sin egen produksjon av sukker, ja, ok. Den senkes, og det gjør at du selvfølgelig da får en helt annet blodsukker, og det er derfor den egentlig ble gitt, fordi at det er en diabetesmedisin, men så har man jo da sett selvfølgelig at det påvirker også hvor sulten du blir, og at folk ser ut til å miste vekt når de går på det også. Ja, men det er noen heldige bivirkninger. Sånn heldig bivirkning, men du må gi så sinnssykt mye høyere dose da, så det er jo en del det opprinnelig var gitt for som diabetesmedisin, og det er derfor det er fint å gi som diabetes, fint å gi sånn fysiologisk, hvorfor gir du ikke bare insulin da? Det er jo som å gi, holdt jeg på å si, alkohol til en alkoholiker, og gi en med diabetes type 2 insulin, det er virkelig som å gi alkohol til en alkoholiker. Mm. Hele problemet med dem så er at de har for mye insulin, og så gir de enda mer insulin, og det er jo vanlig behandling i dag. Mm. Og i forhold til dette med insulinresistens, hva som skaper det, selvfølgelig er jo mat på toppen av på lista her, og i hvert fall ultraprosessert mat, som da på en måte forløser et slags potensial i maten, for du kan hyperkonsentrere karbohydrater, og de blander også en del næringsstoffer, for hvis du går ut i naturen, du finner fett og proteiner sammen, og du finner karbohydratene stort sett for seg da. Ja. Nesten ingen steder i naturen finner du karbohydrater sammen med proteiner, eller karbohydrater sammen med fett. Det har jeg ikke tenkt på, men det er sant. Ja. Men det eksisterer, altså det er en grunn til at proteiner og karbohydrater eksisterer sammen, fordi de komplementerer hverandre. Men da koker du virkelig med paraffin, altså når du setter karbohydrater og proteiner og karbohydrater og fett sammen. For du får sånn passelig høy utskillelse av insulin hvis du bare spiser karbohydrater. Du får bittelitt hvis du spiser bare protein, men spiser du protein og karbohydrater, så får du helt sånn crazy utskillelse. Så vi gjør flere ting med maten, ikke bare at den er ultraprosessert, men vi mikser også næringsstoffer som gjør at vi får sånn unormalt høy insulinutskillelse. Mm. På toppen at vi spiser jo hele tiden, så vi rekker aldri at det går ned, for det tar 3 timer før det går ned. På toppen av at den andre stimulin som gjør deg insulinresistent, hva er det? Stress. Og det kan være vev, altså en natt med dårlig søvn gjør deg mer insulinresistent. Ja. Og så siste, inflammasjon, betennelse. Så hvis du sover dårlig og spiser dårlig mat, for eksempel som vi snakket om tarmen tidligere, og du har betennelse, og du i tillegg spiser ultraprosessert, da har du på en måte den mest optimale cocktailen du kan ha for å gjøre deg insulinresistent og bare pumpe ut insulin. Mm. Hva du mener med betennelse da? Betennelse er jo egentlig, eller inflammasjon er jo egentlig en reparasjonsprosess som kroppen setter i gang på en skade, men du kan også, hva skal jeg si, ha en sånn slags metabolsk inflammasjon. Det er litt sånn rusk i maskineriet hele tiden, som i motoren som vi da har i mitokondriene, som gjør at kroppen ligger i en sånn lavgradig betennelsesprosess hele tiden. Ikke mye når du har en virus eller en bakterie, så er det helt sånn åpenbart at immunsystemet er aktivt. Men når du får den der metabolske inflammasjon som kommer bare av at liksom det er litt rusk i maskineriet hele tiden, så kroppen sender ut litt inflammatoriske molekyler i immunsystemet, så vil det også være med på å gjøre at denne insulinreseptoren blir døv til signalet, så vi hele tiden må sende ut mer. Da. Ja, ja men jeg skjønner ikke, fordi det altså, kalorier inn, kalorier ut, det fungerer jo i en viss grad. Da. Altså, når folk, altså, tenk alle som driver med online coaching, der de setter dem på en kalorirestriksjon, og de får resultater. Hva er det andre som skjer som de ikke skjer da? De skjer jo bare på kalorier inn, kalorier ut. Hva tenker du på da? Nei, i forhold til det med hormonterapien, er det den som kicker inn og liksom tar over showet? På hvilket tidspunkt da tenker du på? Når de begynner å spise underskudd. Når du spiser mindre kalorier, en konsekvens av det er selvfølgelig at insulinnivåene går jo gjerne ned, og de spiser gjerne også litt sunnere. Mm. Så det er jo selvfølgelig en konsekvens av det.
problemet med kalorier og bare endre i kaloriene at da endrer du jo også forbrenningen. For det ikke noe sånn, kroppen ikke sånn at selv om du, det hadde vært flott hvis forbrenningen holdt seg på å si 2000 kalorier, selv om du gikk ned til å spise 1300. Mm. Men kroppen funker ikke sånn. Hvis du går ned fra å spise 2000 til 1300 kalorier, så skrur bare kroppen ned forbrenningen. Den følger bare etter. Det er samme forbruk, altså inntekten din dikterer forbruket, så hva du putter inn med å styre forbruket ditt da. Mm. Og hvis det ikke sånn at hvis du tjener en million, så kan du bruke en million. Går du ned fra en million til 500 000 i lønn, så kan du ikke fortsette å bruke en million. Og sånn kroppen også. Så går du fra å spise 2000 kalorier ned til si 1300 da, så kommer ikke kroppen til å fortsette å brenne 2000. Da kommer den til å tilpasse seg at du bare har 1300. Det skjer ikke selvfølgelig over natta, men da kommer hvileforbrenningen din til å tilpasse seg det da. Sånn at du nå ferdig på dietten din da, og begynner å spise litt mer normalt igjen, så ligger jo forbrenningen din veldig mye lavere enn tidligere. Og så er jo kaloriinntaket tilbake til normalen igjen, så nå går det jo bare rett opp i vekt igjen da. Mm. Så det ikke det at det ikke over en kortere periode går ned i vekt, eller at du kan få vekten i gang. Problemet klarer du å holde dem der, og det jo veldig få som klarer da. 70% av befolkningen jo nå overvektig, og det en kollektiv kollaps av dårlig viljestyrke, eller det at vi eksponert for noe som gjør at vi lettere akkumulerer fett da? Fordi vi spiser ikke noe særlig mer kalorier. Så det må være noe som gjør at vi lettere legger på oss fett enn før. Det ekstremt tilgjengelig da. Matvarer og kalorier ekstremt tilgjengelig. Det jo en matbutikk på hvert et hjørne. Og det det, men hvis ikke vi spiser flere kalorier, for det fordrer jo, hvis kaloriteorien sier jo at det jo bare kaloriene som teller, og hvis vi ikke spiser flere kalorier, så burde vi jo ikke legge på oss mer fett. Nei, burde vi jo ikke legge på oss mer vekt. Kaloriene det samme. Men vi gjør jo det likevel. For sånn, hvis vi ser på sånn totalt sett for befolkningen, så spiser vi ikke noe særlig mye mer kalorier. Ikke noe i nærheten av det som kan på en måte ses i forhold til den enorme vektøkningen. Da. Mm. Men likevel så legger vi jo på oss over en lav sko, så det jo et eller annet vi alle blir eksponert for, som gjør at vi plutselig nå lagrer ekstra mye fett kontra tidligere. Kanskje du har noe, kanskje det noe i det du sier da, i forhold til dere med at protein, karbohydrater og fett er miksa i samme måltid, og at kroppen bare legger. Ja, altså alt, hvis du skal bli feit, så må du se til, eller legge på deg, hvis du skal bli overvektig og akkumulere fett, så må du se på insulin. Insulin stimuli. Du kan ha en, hvis du tar en skål med fettceller, du kan svømme i kalorier. Hvis ikke du tilsetter insulin, så skjer det ingenting. Insulin liksom stimuli som sier at du skal lagre det. Mm. Men, og det greit så lenge det normalt, men når det blir overdrevent høyt, så får du beskjed om å lagre overdrevent mye fett, så mye mer av de kaloriene du nå tar inn, de forteller kroppen nå at skal lagres. Og kan du ta et par andre eksempler som viser at den teorien på en måte, den eksisterer fysiologisk, og du har patologisk insulinresistens, som liksom sykdomsdiabetes type 2. Det sykelig, men så har du også noe som heter fysiologisk insulinresistens, hvor kroppen, kan dere komme på to ganger i livet, hvor kroppen trenger å bli litt ekstra, vokse ekstra fort, få ekstra mye fett, bli litt sånn ekstra tjukk. Kan dere komme på to tilfeller der? Puberteten og graviditet. Der, steike. Ja. Det riktig. Ja, helt riktig. Og i puberteten, da ser du at gutter og jenter, de klin like fysiologisk fram til puberteten. Mm. Og plutselig begynner jenter å akkumulere fett i et tempo som 5 ganger raskere enn gutter. Ja. Det fordi at jenter går på sånn der food cravings camp i puberteten og spiser masse fett? Nei, det jo ikke det. Det jo fordi de blir introdusert for hormoner som blant annet østrogen da, som viktig, eller som spiller en rolle i fettforbrenninga. Men det jeg egentlig skulle fram til at i den fasen hvor de da skal legge på seg mye fett, gjett hva som skjer, da gjør kroppen seg selv litt insulinresistent. Den gir deg litt sånn mikrodiabetes. Mm. Og hvorfor gjør den det? Jo, fordi at måten kroppen blir feit på og akkumulerer fett, det gjennom insulin. Så for at kroppen skal på en måte håndtere eller klare å bli feit, så må han få litt ekstra insulin. Så den gjør seg selv litt sånn prediabetisk, sånn at det blir ekstra mye insulin, sånn at man kan akkumulere fett. Det måten å bli feit på. Det sånn kroppen blir feit på egen hånd. Også når du skal bli gravid. Tror du forbrenningen at en dame går opp eller ned når de skal ha en unge til i magen?
Du får jo to motorer da, det må nok bli det motsatte, altså ekstra, mer. Mer, ja. Så når du får en ekstra unge du skal drifte, så gir det jo disse enten det samme eller litt for høy. Det kommer litt an på når du ser graviditeten, når i graviditeten du ser da. Mm. Poenget mitt at selv om kvinner ikke spiser så mye som en kalori ekstra, og det så godt dokumentert, de spiser ikke en kalori ekstra, forbrenningen av dem holder seg enten på det samme eller blir høyere. Og likevel, alle kvinner som blir gravide akkumulerer et eller annet sted mellom 2-8 kilo, gjerne 4-5 kilo med rent fett. Spiser ikke mer, gjør ingenting annerledes, de bare akkumulerer rent fett. Hvordan kan det ha seg hvis en kalori er en kalori? De endrer ikke hva de spiser. Likevel så bare boomer de ut med fett. Mm. Og det jo nettopp for det. Dere har kanskje hørt om svangerskapsdiabetes. Og det jo ekstra lett å få selvfølgelig, nettopp fordi at akkurat når kroppen eller når du gravid, så gjør kroppen nok en gang igjen når den skal legge på seg fett. Hva den gjør da? Den gjør seg litt insulinresistent, den gir deg litt sånn mikrodiabetes, sånn at den skal klare å pakke på seg alt fettet. For det insulin som leverer det stimuliet. Og da det jo selvfølgelig mye nærmere tippekanten for å få diabetes, så når du spiser det vanlige crappet du vanligvis spiser, og du får litt ekstra dyttehjelp for det nærmere kanten fra kroppens side, så jo risikoen da for å tippe over til å faktisk få diabetes, den jo mye større da. Men poenget mitt at uansett om du ser på den patologiske eller den fysiologiske varianten av legge på seg, alle mekanismer virker gjennom insulin. Det insulin som forteller kroppen at hva du skal gjøre med kaloriene. Og hvis den insulinmekanismen ute av drift, hvis den syk, den defekt, da legger du på deg mer fett, selv om du spiser ikke spesielt mye kalorier. Men hvor lang tid tar det før den blir defekt da? Det også vanlig, altså jeg og Lasse har jo mest sannsynlig en ganske normal balanse på dere der. Hvor lang tid tar det før den blir vippet av pinnen? Det kommer an på hvor hardt du går til verks og hvor mange risikofaktorer du setter til grunn samtidig, men hvis du setter folk i et, hvis du setter unge utgangspunkt i friske folk i et kammer, i et metabolisk kammer og har kontroll på alt de driver med og gir de 80% karbohydrater, da jo insulinresistent på 3 dager. Ja. Så det kan gå fort. Du går såpass fort, ja. Ja, ja. Du kan, dette altså virkelig raskt å kurere og raskt å påføre hvis du bare gir et hardt nok stimuli, da. Men da det jo mye som ikke harmonerer da med kostholdsrådene, hvis det det du sier stemmer, da. For dem jo veldig karbohydratvennlige. Ja. Ja, det er ikke til å tro. Det er ikke til å fatte at det vi får beskjed om å spise mest av, det eneste næringsstoffet som ikke essensielt. Karbohydrater ikke essensielt. Og det det eneste næringsstoffet vi får beskjed om å spise mest av. Det finnes ingen essensielle karbohydrater, ingenting du trenger. Kroppen kan produsere alle karbohydratene den trenger selv. Ja. Så hvis jeg går nå, den lengste fasten som dokumentert i medisinsk litteratur, da, den på 384 dager, spiste ikke på et år. Så det blir som at vi nå skulle sagt at snakkes neste jul, tar vi et måltid da. Jo, helt særlig. Fikk selvfølgelig elektrolytter og vitaminer og vann naturligvis da, men spiste ikke på et år. Og gikk ned fra 207 til 86 kilo. Og hvis grunnen til at jeg tar det opp, det fordi at det understreker at kroppen, blodsukker gikk selvfølgelig ned, men det holder seg jo stabilt hele tiden. Og det jo fordi at kroppen produserer jo alt sukkeret selv. Kroppen har et eget system for å alltid kunne produsere det sukkeret den trenger på egen hånd. Og det jo derfor vi trenger insulin. Insulin må du ha inn for å hjelpe til med alt det ekstra du putter i det. Og vi har ganske lav toleranse for det også. Leveren din kan ta imot 100 gram med karbohydrater kan den lagre. Musklene kan selvfølgelig lagre 400-500, men leveren din, hvis du får den insulinresistent, da har du begynt kjapt da, så tåler du 100 gram. Hvor vanskelig det å spise 100 gram med karbohydrater da, for mye? Det ikke vanskelig i det hele tatt. Nei, det går veldig fort det. Det går kjempefort. Så i tillegg da, det holder deg ikke bare hva du spiser, men hvis du da sover dårlig, som gjør deg insulinresistent, stresser, psykisk stress, hva enn som bidrar til at insulinet ikke funker, som gjør at du må pumpe ut mer for den samme effekten, kommer til å være med å gjøre at du legger lettere på deg. Sånn som for eksempel, jeg har sett noen har snakket om, eller typisk da, at hvis du spiser de samme kaloriene, men sover mindre, så taper du den samme mengden med vekt, men du taper mer muskelmasse hvis du da ikke har sovet nok da. Og hva det som skjer over natta for eksempel, hvis du ikke sover? Jo, du har jo selvfølgelig veldig forhøya nivåer av kortisol, det en av de første hormonforstyrrelsene som skjer. Og hva det kortisolet gjør? Det gjør deg insulinresistent, og det skreller muskler.
Og veldig rart at den effekten du sitter og ender opp med da, er mindre muskelmasse og mer... Altså, det er liksom, det er ikke et lite hopp jeg gjorde der, sånn hormonmessig, men nei, sånn mekanistisk. Men allikevel, hormoner spiller en rolle for vektnedgang. Og jeg sier nok en gang, kalorier spiller en rolle, hormoner spiller en rolle, men de jobber i symfoni, da. Mm. Lovens, dere har sikkert hørt om den første lovens, nei, termodynamikkens første lov. Hørt om den? Nei, jeg tror ikke. Hvor folk sier at all energi, energien i et system forblir alltid det samme. Den bare endrer form. Det er på en måte en av argumentene for kaloriteorien, da, at når du putter noe inn, så kan det på en måte ikke, det kan ikke forsvinne, det kan ikke, energien forsvinner ikke, det kan bare endre form, så det kan da endres til å lagres, for eksempel. Da. Mm. Men det finnes jo ikke bare én lov om termodynamikk, det finnes jo flere. Så selvfølgelig når du bare tar med den ene, så er det jo selvfølgelig lett å få det til å passe med det du vil, men det finnes jo også en lov som sier om at det er ingen motor som er 100% effektiv. Og det jeg mener med det er at hva er det som for eksempel skjer når du skal flytte penger eller fra et sted til et annet? Det er et gebyr. Mm. Og sånn er det i kroppen. Og når du skal endre energi fra et sted til et annet, eller endre en eller annen form på det, så kommer det i form av et eller annet gebyr, og da tapes energi. Mm. Og denne første loven som sier at om termodynamikkens første lov, som sier at at energimengden forblir den samme innenfor et lukka system, men vi er jo ikke et lukka system, vi puster, vi pisser, vi skiter, vi svetter, vi er ikke et lukka system i det hele tatt, så hele den hva heter det for noe, den tanken der er jo tufta på en måte på feil premisser da. Den er laget for dampmaskiner for å bevare energien der, ikke for menneskekroppen da. Nei, vi er ganske lekk, vi ja, lekker jo i alle bøve kanter. Men hvis vi skal konkludere med dere hormoner og kalorier inn og ut, hva er det som er riktig å gjøre da, for dem som lytter på? Hva burde de gjøre? Hvilke tiltak burde de iverksette? Det letteste og mest effektive tiltaket, eller to som jeg ville sagt, det er en, hopp på Marit Kolby-toget og fast, altså la det gå litt tid mellom måltidene, ikke spis hele tiden. Mm. Det er det ene. Og nummer to, vil være å ikke spise prosessert. Det er liksom veldig enkelt. Det er prosessering av matvarene muliggjør en sånn mix av næringsstoffer og hyperkonsentrasjon av karbohydrater som får en sånn helt unaturlig respons på. Mm. Hvis du bare kan fjerne det og la faste litt, det vil gjøre ekstremt mye, okay, hvis ikke nesten alt, når det kommer til, når det kommer til insulinresistens og holde på en måte termostaten riktig da. Mm. Og selvfølgelig sove om natta, som jeg sier er den andre da. Mm. Og kan du selvfølgelig trene i tillegg, så vil det være enda, enda bedre da. Men det er ikke nok for de autoimmunproblemene. Riktig. For det er liksom en annen issue igjen. Mm. Men sånn insulinmessig, for all, det er liksom, hvis vi bare kunne gjort det, så skulle det meste vært løst altså. Ja. Virkelig. Det er ikke en underdrivelse. Nei. Da ta på en måte, for å si det på en enkel måte, da ta kaloriene litt sånn hånd om seg selv. Mm. Da er den mekanismen sånn som den skal. Nå driver vi med den der økte temperaturen på 40 grader med kaldsvetting, som for oss er da økt mengde kroppsvett, hvor vi gjør helt sånn irrasjonelle valg og spiser mer og tror vi er sultne, når vi egentlig er stappa med energi. Mm. Okay, du, jeg ser at tida begynner å gå fra oss. Anders skal jo tilbake til Oslo og holde et foredrag. Ja. Så det betyr at vi skal kjøre en del 3, eller en ny episode med Anders over nyttår. Ja. Og det blir da første episoden i sesong 5 av Gympodden. Det blir det. Og hvis du som lytter på eller ser på har tema som du ønsker at vi skal ta opp med Anders, så må dere gjerne sende inn det. Og så får vi spørre Anders om sine beste helsetips, treningstips og 10 kjappe over nyttår. Og hvordan kostholdet var i jula, ikke minst. Ja, det er vi spent på. Lurer på om en skjeia ute. Ja. Ikke noen utskjeelser der. Nei, vi får se. Først og fremst, tusen hjertelig takk for at du tok deg turen fra Oslo og ned til Fredrikstad. Det setter vi stor, stor pris på. Mm. Så skal vi komme til deg neste gang. Flotte greier. Og takk til deg, kjære lytter, kjære seere, for at du følger med oss på herre del 2 med Anders. Vi snakkes, eller høres, neste torsdag klokka 6 på nyheter.